Vi går kill sync, 1, 2, 3, esk, 1, 2, 3, klikk, 1, 2, nei, faen. Hallo! Hei, Preben, og velkommen tilbake til Rakker i byen! Med hele gjengen, rett og slett, alle her, uten klær. Uten klær, ja. Nei, vet du hva? Og sist, har du kommet hjem, Dennis? Men jeg har kommet hjem? Ja, var ikke du ute på tur siste gang? Nei, jeg er i min egen lille by nå, ja. Ja, den er... Jeg startet Rakkebyen 2, ja. Ja, han har det, vet du. Rakkebyen V2. Ja, men, som er hos deg, sorry. Gutta, jeg har et liten forespørsel her. Er det noen som skal redde meg, for jeg har ikke flere pickaxer igjen innen en gruve? Oi, hvor er det da? Hva har NAV å tilby? Jeg har... Raid NAV! Trenger ikke å få noe tilbud. Jeg har gull. Tre gull og en emerald. Ja, men vi går bare inn i NAV-bygget og raider det han har der. Nei, jeg er ikke noe der. Stakkars NAV da! NAV trenger da ingenting, de får jo av oss. Ja, det er sant. Godt poeng. Kan bare gå og hente tilbake. Vi som er skattebetalere. Seriøst? Hva er det med fiskestang igjen? Nei, det er faktisk mitt. Fiskestang? Ja. Tre sticks og to string. Ja, men hva er det for å se de forbanna stringsa? Som en fiskestang. Ja, men... Du tar sticks og skrått oppover, sant? Ja, og så stringen... Åja, ok, jeg feilet. Der ja, nemlig. Takk, Preben! Og... og Preben. Takk, Preben! Er det mulig? Sånn går det når du prøver å brede deg. Internet high five! Woo! I no longer support, Håvard. Har du gjort det før? Need. Nei, egentlig ikke. Det var jo det jeg ville frem til. Jeg er så forhatt. Ingen liker meg. Ja. Forhatt. Jeg liker når du dør da. Ja, det er litt moro, det er litt moro. Ja, altså, jeg liker når du bygger på toalettet ditt. Når jeg skal cheate, så er jeg faktisk litt støkk her borte i det huset her. Eller i byen her. Jeg trenger navn til byen da, gutta. Gi meg navn til byen, nye byen min. Idiotbyen. Ja. Tapertusling. Det er ikke noe navn for by det. Det er jo det. Jo, det er tapertusling, og for kortsen kan det være tapebyen. Nei, vet du hva det skal hete? Det skal hete himmelen. Himmelen? Jeg bor i himmelen da, gutter. Det kan hete så langt fra sannhet. Da må vi begrave Dennis. Nei! Og ja, holder det langt unna huset mitt. Vil det si at vi kan passe inn på butet da? Nei! Ja! Nei! Ja! Nei! Ja! Nei! Ja! Fuck off! Ja! Jeg gir deg buksevann. Kom igjen. Åh nei! Det er ikke buksevann da! Brutten, stopp! Så lenge det er varmt vann, så du skiler litt ned over beinet, så er det helt dårlig. Hæ? Du skremmer meg, Joachim. Jeg vet det ikke. Får grave meg ut med en øks, jeg da. Dead gangster life. Det er mye savre her nå. Det går bra. Det er ikke noen kuer eller griser. Jeg tror jeg har sett sånn fire griser i løpet av de seks episodene jeg har vært med. Altså, det er jo veldig mye savre på Vestlandet der vi bor nå. Jeg har slaktet de aller fleste dyrene jeg har sett. Like ved Ålesund, var det ikke det? I Grimstad? Nei, vi bor i Ålesund da. Du vet det, vi bor i Ålesund, Håvard. Jeg trodde vi bodde på Sotra, jeg. Nei, vi har bodd på Sotra. Nei, vi har vært der. Var der i går. Ja. Vi var innom en tur. Ja, for vi bor egentlig i en camping, vet du. Folk har ikke skjønt det enda. Oi, med 100-100 linjer. Ja. Trådløs, vet du. Ja. Vi hadde ikke råd til hus, så vi kjøpte en campingvogn og brukte resten på pengene på internett. Yes. Vi har ikke 3G eller 4G, vi har 20G, vi! Oh, yeah. Vi har Rakke-G. Rakke-G? Rakkenett. Rakkenett, har vi. Vi har vår egen internett. Jep. Egentlig så er vi ikke med internett heller, at vi sitter og spiller på LAN, og så laster vi opp på McDonalds. Ja. Egentlig. Oi, shit, det er dette dine treer, dette, Håvard. Ja. Det var ikke meningen. Haha. Sorry. Hei! Sorry. Ja, det går nei, men jeg hadde begynt på det. Det er så massivt stort tre her, at det er helt synssykt. Ja, og så hadde jeg begynt på det, så jeg måtte liksom... Ja, nei, det går bra. Jeg tillater sånne ting. Det vil jo bare si at du skylder meg en tjeneste. Det er ikke noe mer enn det. Hvordan tjeneste? Ja. Det er ikke noe sabotasje her, altså. Hva sier du? Sier du? Sier jeg? Åh, nå har jeg satt alt feil.
Du, kanskje vi tar oss og lager en sånn... Vi må lage et eller annet mellom husene våre, Håvard. En vei eller noe. Ja, vi lager en underjordisk gang. Hei, Dennis! Vi slipper å bo og bevise oss. Vi er nødt til å ta igjen på de gutta her, altså. Det her gidder vi ikke mer. Hva skal skje nå, da? Nå driver de med å lage hemmelig vei til hverandre og sånn. Wow, skogen brenner! Håvard, er du her? Nei! Skogen min! Så fort jeg kommer her, så begynner alt å brenne ned. Jeg har ikke gjort noe som helst. Hva skjer med det, ja? Brannmann Sam. Det er lava her borte, ja. Det er derfor. Brannmann Sam. Brannmann... Nei, da. Heit lava, da. Nei, jeg greide å gå meg vekk fra villagen min, da. Har du det? Nei, jeg vet ikke. Nei, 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 nei! Nei, kødder du meg! Ja. Nei. Nå, det er syk flaks. Å nei, jeg fant... det er villagen. Ok, da er vi safe igjen. Jeg prøver å finne... Wow! Hva skjer da? Jeg drev og slo på sånn... Ja, det er den gruva jeg er i. Sand, ja, gravel. Og så bare datt alt sammen. Jeg ser på skjermen til Ruben nå, han sitter der og miner med... Jeg gjør det samme. Herregud. Ruben, jeg kan komme ned og hjelpe deg ganske snart. Jeg skal bare ta med dette treet. Jeg tror kanskje jeg fant overflaten nå. Nemlig. Nei, jeg var den eneste. Jeg var den eneste som tilbyr meg å hjelpe deg, så... Prøv å mine oppover. Det pleier vanligvis å funke. Ja. Ja! I'm free! Ja, det var det jeg sa. I want to break free! Med en gang jeg sier noe, vet du, så fungerer det. Vi ser hva jeg kommer ut da. Jeg har fått et sav. Bare fordi du sier at det ikke er en dass, så betyr ikke at det ikke er det. Ja. Good point. Nei, det er gud altså. Jeg ble helt oppgitt, ja, den hengen. Hvem er det du har flyttet sammen med, er jo spørsmålet. Ikke sant? De du skal flytte inn sammen også. Kan du slutte å si sånne ting? Det bare... jeg bare kjenner hjerneceller mine dør. Det blir å miste mye av dem når du bor her. Oi! Masse navn. I'm on a boat. Jeg er glad i gutta. Wow, gay! Er ikke det lov heller nå? Ingenting som er lov her lenger. No, man! Ja. Oi, nå går jeg redde villager til etter gang da. Woo! Party! Hæ? Yes. Jeg kom opp rett ved huset ditt, jeg prøvde. Du redde meg før jeg eksploderer. I oppgitthet. Skal du være med og rydde alt dette gravelet vekk, eller? Dere kan gjøre det. Er det en jobb... Se bak det. Wow! Jeg har bygd på uste grunn. Den byggetillatelsen var så mye givig, for å si det sånn. Hvor er det dere er, da? Hos Preben. Rett ute på huset mitt. Oi. Dit må jeg ta en tur i seg. Der skjer det noe muffins. Få resten til å dette ned da, du ser så flink til å... Ja, men det er ikke mer så kan dette ned. Nei, jeg kan komme. Brannmann. Jeg kommer. Har du lyst til å hjelpe meg å få vekk alt gravel, Ruben? Oi, det der ser skikkelig spennende ut. Nei. Åh. Jeg har lyst til å lage meg diamond... Chestplate. In the sky. Chestplate, Victor. Chestplate, Victor. Dibbidi-dibbidi. Ok. What? Say what? Nei, nå dør jeg. Nå er jeg død. Yes. Akkuraten. Yes. Nå. No. Lagde ikke jeg akkurat en hake? What? Jeg skal ta dere alle. Alright. Nå. Bare ikke jeg på den måten nei, jeg tror jeg også. Kan seg fornøyd. Den måten du tror, ønsker. Tror. Du ønsker, jeg tror, det er sånn det er. Det er du som... sa. Hva var det for noe? Det var en heks, ja. Det er sykt mange hekser, jeg tror. Vi har seriøst flyttet inn i heksedalen, liksom. Vi har et hekseproblem, gutter. Yes. Det er kun på grunn av Dennis. Yo! Yo! Dennis lagde forbannelsen når han lagde den forbudte dal. Ja, du skulle jo kalt det den gyllene dal. Ja, da hadde vi fått masse griser og kuer og...
Jeg gjorde en tabbe, og så prøvde jeg å avvare dere, men hva gjør dere? Hva gjør dere? Dere hører ikke på meg! Hva er det her for noe? Oi, shit! Hei gutta, nå er jeg her. 1, 2, 3, 4, 5 creepers, 3 zombier, 2 skeletons og 1 spider rett ute på huset mitt. Noll. Oi. Har du vært å krange med noen? Vi er sinne på NAV. En ting er i hvert fall på tingene, Ruben. Du kan telle. Ja, det er jo enda godt. Men kan du plusse? Nei. Hva er det? Har du piler? Ja. Mange? Oi, oi, oi. Kan jeg, har vi en trade? Oi, oi, oi. Jeg er Legolas. Det er ikke en trade. Jeg må få noe tilbake igjen. Ja, du kan få noe tilbake. Ja, hva skal jeg få da? Hva har du lyst på? Du må tenke godt nå. Jeg kommer ikke meg inn i huset. Gjør du ikke det? Jeg kan hjelpe deg. Seriøst mat. Så kommer du å ødelegge ting nå? Nei, pass da. Sånn. Ja. Det var masse mat. Det der var fint. Jo, men jeg får ikke. Jo, men jo, kan jeg få litt mat av deg? Jeg har forsøkt å redde deg. Ja, du kan bare komme til nabygget. Har du sugar canes? Er det... Det store nabygget? Nei, ikke på meg. Ok, jeg tror jeg vet hva det er. Hvis du skaffer sugar canes, så skal du få piler. Jeg har masse sugar canes. Ok, jeg skal skaffe deg sugar canes, gutten min. Ja? Den ene døra, de er defekt. Ja, det lurer på hvorfor! Åh, jeg skal skaffe deg sugar canes. Alt bra der borte. Det står der nede. Ja, det er bare døra til Bremmen som er defekt. Hvis jeg har så mye rart. Jeg bare legger frem alt, altså i tilfelle jeg dør, så er det ikke så farlig. Ja. Jeg er ikke så døva. Kom her da. Skeleton, liksom. Tror de er noe. Sånn, nå er det nok til å lage evig sugar canes. Ja. Hvor da? Jeg skal få sugar canes. Åååå, nå ble det pølsefest! Ok, time to go. Åh, jeg har lyst på potetstopp og pølse. Kjem borti her da. Der var det 50 creepers. Jeg tror jeg får deng av det der. Der ja, nemlig. Jeg fikk pungspekk. Hvor er du den da, Preben? Du gikk inn i huset mitt. Jeg er i huset mitt. Jeg er ikke inn i huset ditt. Jo, jeg så jo at du gikk inn. Ja, men jeg er ikke inn i huset ditt. Jo, da er du nede i hulen min. Nei. Hvor er du da? Jeg vet ikke. Du vet ikke. Jeg så jo at du gikk inn her. Du ødelagt jo nettopp døren min. Nei. Slutt å være derp. Det må ha vært Ruben. Nei. Jo. Nei, vet du hva? Jeg er borte ved NAV-huset. Du ser det. Hæ? Her kommer jeg. Her kommer Joakim. Na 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 na. Joakim! Nei, her kommer Nyberg. Jeg får døren min tilbake nå. Jeg har jo ikke døra di. Jeg har jo ikke vært her. Jo! Jeg lover! Kom bort og se på skjermen min da. Jeg har ingenting. Du så jo at du gikk inn her. Nei! Åh. Men de slutter å krogle da. Fatter og mytten, kan ikke de slutte å krogle? Men jeg ble slått på rumpa. Terkel, kan ikke du følge meg hjem fra skolen? Døra di er jo her da. Terkel! Kan ikke du følge meg hjem fra skolen i dag? Fatter og mytten da. Nei. Ja, men jeg har glitt for dere. Her er døra. Der. Mat. Mat. Ja, så du ødelagte. Nei. Jo. Nei. Hva? Takk. Du er ikke invitert her, kan du gå vekk? Så det er rotten flesj. Nå stumper sniperen min! Ja. Det. Gjør deg! Nei, men! Hahaha, hva er det som skjer da? Preben! Jeg sa du skulle gi deg! Ja, men jeg måtte jo komme inn, jeg skulle gi deg sugar canes! Preben, jeg har en vennskapsgave. Men jeg kommer ikke inn i huset ditt uten å gripe. Jeg har lagt seg prøve å kjøpe alle sammen. Hei, hvorfor flyr du? Flyr hvem hva? Hvem flyr? Nei, jeg hopper på siden av huset til Preben. Kom og hente tingene dine, Joakim. Ja, jeg kommer. Her, Preben. Her er vennskapsgaven. Bruk det vel. Holdt jeg på å si, use it well. Er det kondomer han får, eller hva er det som skjer? Hva er det han fikk for noe? Ingenting. Nei, men jeg skal. Hei, alle tingene mine mangler. Nei, alle tingene dine lå der. Tok ingenting.
Vet du hva, jeg trenger en sal. Kan du la døren min være i fred nå? Man må ha en sal for å ri en hest, ikke sant? Ja. Ja. Å, æsj. Kan jeg få piler? Har du sugar canes til meg? Ja, men du har jo tatt dem, men de er jo ikke her lenger. Jeg har de ikke. Jeg har 12 sugar canes. Ja. Jeg vet ikke hvordan jeg fikk dem, men... Ja, du har vært her, du. Ja, jeg har tatt items av mine. Men jeg tok sugar canes, and that's it, tror jeg. Nei, siden det er masse jeg mangler. Kan du åpne døren normalt? Det går jo ikke, da. Jo, det er en knapp her. Er det det? Ja. Du ser... Åh, der, ja. Den er jo skjult, da. Du er skjult. Fuck you, Enderman. Ja, men jeg venter på sugar cane. Ja, men så stjal dem. Sola går opp. Skal vi se på sol? Ny dag, nye muligheter. Skal vi se på sol i dag her, Joachim? Ja, så kan vi se på han der slåss. Løp, Ruben, løp! Hei, gjør deg! Hvorfor er det så mange creepers her? Jeg aner liksom ikke hva som skjer, jeg bare sitter her og hører på, jeg. Bare chiller han, da. Ja, jeg bare chiller det. Sånn. Nå er det byr, ass. Nå er det fyr. Hva gjorde du? Du må ikke trenger hjelp! Ja, ikke da. Det er du som en god venn. Du trenger hjelp! Nei, nå. Jeg gidder ikke nå, jeg. Åh, nei. Nei! Hva har du gjort nå? Nei. Det var ikke min feil at du datt ned fra terrassen, da. Ja, men hvor ting er min, da? De ligger der, den. Jeg kommer bort med sugar canes nå. Jeg mangler jo halvparten av tingene mine nå, Joachim. Du fikk tingene dine tilbake igjen. Ja, jeg kommer. Jeg kommer. Ja, jeg må bare ta en runde. Gjør en runde. Kommer da, Dennis. Der kommer han, vet du. Thank you! You're welcome! Hei, wow. Sugar cane fairy! Jeg trenger sugar canes. Ja. Trenger egentlig en hel halv. Hvor... Det er pent, så kanskje det dukker opp noen for deg. Ja, det er ikke. Hvor er den, Dennis? Ja, det vet ikke. Joachim! Ja, jeg kommer. Tingene mine, takk. Jeg kommer. Skal vi se. Det er enda den skal dø. Oi, her er det sugar canes. Wee! Jeg har sugar canes. Er du her hvor jeg er, Dennis? Nå. Joachim! Ja, jeg kommer. Aner ikke hva jeg skal lage gulv av. Kjærlighet. Nei, jeg tror ikke det. Det er ikke så akkurat. Dennis, nå har jeg plantet deg litt sugar canes inn den bak huset ditt der. Forbuddedal? Ja, men det er greit. Det er allerede sugar canes i Forbuddedal, så... Jeg har plantet mer. Ja, bra. Stolt av deg. Sett et superpris på det. Takk for det. Ja da. Flink. Er det ørken der borte? Plantet trær og... Jøsse nå. Så jeg er på eventyr hvor enn jeg har ikke peiling hvor jeg er engang. Sånn. Nå kommer jeg, Preben. Skal vi starte et nytt liv her borte igjen nå? Du skal det? Nei. Ja. Jeg skal bare prøve å se hva som skjer når jeg tar i villagers av trading. Ja. Ja, ja, ja. Se om jeg greier å... Se om jeg gir noe bra nå. Hvis jeg ikke gir noe bra nå, så stikker jeg. Da dreper jeg egentlig, og så stikker jeg. Så jeg er i problemer nå. Jeg må bare finne sugarcanes. Åh, her er sugarcanes, vet du. Vi ser. Nå er jeg på god vei, Preben. Jeg ser deg ikke seg. Ja, men jeg er på god vei. Jeg lover. Jeg lover. Du, ass. Hæ? Du, ass. Ja, jeg har diamantsverdet ditt. Ja. Du skal få det tilbake. Fordi jeg er snill. Jeg er en god venn. I motsetning til Lisandre. Prøver du å hinte til noe? Ja, det er altså. Men er Ruben en dårlig venn her? Nei. Eller bare Ruben? Jeg ba Ruben om å vente. Jeg kommer og hjelper han også. Ja, hva er en dårlig venn her da? Hæ? Er det Håvard en dårlig venn da? Alle som sier at huset mitt ligner på noe som det ikke er. Som en dass? Som en dass? Skal du ha diamantsvaret ditt kanskje? Ja, jeg skal ha det tilbake. Ligner på et hotell, ok? Åh, hva er det for noe? Hello! Ja? Hva? Ta meg en slurk av ørt som vi fikk i forrige episode. Og så resten. Vesten?
Resten? Ja, hva, stått der i, hva er resten da? 3 dager. Alt? Ja, men det er jo så mye. Det mangler jo halvparten av tingene mine. Sånn. Sånn. Hvem er det som puster inn i mikrofonen? Ingen som driver og puster inn i mikrofonen. Ingen. Hos meg er det det. Nei, ingen som puster inn i mikrofonen. Det er luft, greier. Nei, det er absolutt ingenting. Du er luft. Det er imagination. Ja. Skal vi se. Er det sånn? Sånn. Hadde du glowstone? Nei. Jeg tror det er network. Men ja, tar man det. Nei, Håvard. Følg med. Jo! Skal vi se. Et. Du har fortsatt ting som... ja. Der nede ligger det ting. Der nede? Ja. Nei, jeg må ha med flere pickaxer. Jeg skal ut og mine. Men altså... Gå på eventyr! Jeg tror ikke jeg har så veldig mye mer som er ditt. Du har stjelt gaven jeg fikk av Håvard! Ja, hva var det du fikk av Håvard da? Ho-ho! Nå fant denne snukket her! Ho-ho-ho! Ho-ho-ho! Joachim, flintenstil. Flintenstil? Mhm. Åja, ja. Jeg har... Hello, hello! Du må gråte å se, du må gråte å se! Jeg får jo sett det uansett. Ja, du må gråte å se det nå. Ok, jeg fant... hva heter den da? En fortress, Ender Fortress. Du er bitchen min nå, Joachim, for du... Men altså, du... Altså, du? Hva skjer da? Hva du vil? Ja. Hva mer er det du mangler? Det er masse, jeg vet ikke. Ja, men jeg ser ingenting som ikke er mitt. Okay. Det er fordi du har vært dørt. Det er sikkert bra. Ja, det er kanskje den. Ja. Har du lyst til å hjelpe meg? Ja. Det er ingen annen som har lyst til å hjelpe meg. Jeg har veldig lyst. Har du dørt? Men jeg har dørt. Nei, jeg har dørt. Jeg har ikke noe dørt. I can hear those slimes. Kom. Dirty, skal vi lage dirty oppå her? Ja, jeg har fått å begynne med. Så er det en shady at alle dørene åpner fortressen da? Kanskje jeg har vært der? Det tviler jeg på. Jeg har vært i en fortress. Den er så far out her nå. Ja, jeg er på en ny eventyr, for å si sånn. Den er så begynt å lage sin egen let's play. Jaha, ja. Det er derfor han er så stille. Han chiller. Han tar egentlig opp i en annen serie. Den mutede let's playen. Ja, det er den egen nye serie. Ja. Å, Gud. Han er ferdig. Nå må jeg gå og snakke litt med Ruben. Ok. Han trenger fortsatt hjelp. Han trenger hjelp. Det var sånn for 10 minutter siden, liksom. Ja. Hva er det Ruben trenger hjelp med? Det var 17 creepers i så bare. Bare 17? Det var ingenting, det. I gamle dager så ble det jo sånn mange flere! Hvordan har du kommet opp dit? Ja, jeg nå, ja. Nei, jeg hopper opp da. Slash jump. Unknown command. Slash jump? Ja. Cheater, altså. Herregud. Du har gjort cheater, hæ? Nei. Cheater, man. It's legit. Det er litt vanskelig å hjelpe deg. Du vet, når eieren av serveren tester noe, så er det ikke cheating, det er testing. Ja. Nei. Jo. Nei. Hmm. Ja. Skal vi se. Jeg så flere kister her, altså jeg har lyst til å finne de kistene. Hvor ble det? Jeg lurer på hvor fint huset mitt ser ut nå. Har du lyst på feedback fra meg? Det begynner å nærme seg nå. Historien som er ræva bibliotek, da alt som er oppe i kistene her er jo bare... Bibliotek er jo kult. Men alt jeg fant var jo bare papir, da. Åh, ta med deg alle bøkene, hvis det var plass. Ja, jeg gjør det. Jeg skal selge det. Mm. Du skal selge det. Det skal jeg, faktisk. Se, jeg må... Skal selge de, eller selleri? Selleri. Stangselleri. Ok. Nei, jeg skal selge det, hvis det er noen som har lyst til å kjøpe det. Jeg trenger jo ikke kull! Jeg trenger alt mulig annet! Du trenger ikke bøker, da. Kull som er så moro. Jeg har så mye bøker. Jeg har bøker for days! For days, da. Det her. Skal vi se. Nei! Åh, jeg kan åpne min egen bokbutikk! Varende fisk og porno og bøker! Åh,
genialt! Jeg skal bli entreprenør når jeg blir stor, ja. Men jeg... Skal du det, du? Jeg blir aldri stor. Ja, jeg blir aldri stor, nei, helt riktig. Men først så skal vi utforske... Ikke lov til å bli stor. Får ikke lov til å bli voksen. Nei. Det er jo faen ingenting her. Hør på Anna som har blitt voksen. Men da, Har du gjerne mine, Joachim? Nei. Hvor de blitt av da? Nei. De lå her. Det er min rett å skylde på Joachim, ok? Nei. Det er en menneskerett. Ja. Altså, det er jeg som er så snill og god. Du er jo ikke den ene da, du bare later sånn. Hæ? Alt du gjør er rakkeri. Rakkeri? Rakkeri. Mytteri? Den trenger jeg, den trenger ikke, trenger ikke, trenger ikke, trenger ikke. Trenger ikke mytteri? Nei. Bytter oss med det, liksom. Kan vi se. Vi må utforske litt her da, så vi finner noe... Drev ikke du å rydde gravel hinder igjen, Joachim? Jo. Det er masse gravel her. Jeg kan... Jeg trenger ikke mer. Du trenger ikke mer. Nei, jeg må søke til NAV om spons. Wow. Siden jeg driver og bygger vei, vet du, i senteret. Ja, men det var derfor jeg tenkte på... Hold on a gravel. Ja. Hvor du har så mye synssykt mye kobberstånd, at det er helt sykt. Du har den der? Altså, jeg lagde ganske mye vei allerede. Har du så mye kobberstånd? Ja. Men vi kunne hatt bruk for mer gravel. Ja, jeg har også fått så synssykt mye ned nå. Har du mye? Ja. Kan jeg komme og få litt? Du kan komme og hjelpe meg, liksom. Det du tar selv, det får du. Jeg vil ikke jobbe. Nei, men da får du ikke. Da må du kjøpe deg i så fall. Har du ikke lyst til å sponse til staten? Er du staten, jeg da? Jeg er jo statens veivesen. Hæ? Nei, jeg er statens bokforening. Hvem var det som var statens veivesen, sa du? Jeg. Nei. Jo, jeg arvet det fra Fire Beast. Seriøst, jeg fant en kiste oppi der var en enderpearl og noen brød. No. Da er jeg statsminister. Nei, not. Da stemmer jeg ut. Det er helt greit. Så lenge jeg kan være president, så er alt fint flott. Ja, men vi er ikke... Det er ikke sånn statsstyre her, eller hva den heter. Pft. Du har ikke noen bevis for det? Jo. Nei? Jo. Hvor er beviset ditt? Det står i serverloggen. Server properties. Crap! Server.properties, we don't like this shit. Ja. Ah, yes! No presidents around here. Åh, nå blir det mørkt ut også. Every black for himself. What? Once you go rocker, then we go black. Fantastisk. Forferdelig. Fantastisk dårlig. Ja. Ja, det er så dårlig at jeg sier. Ja, men det er jo sånn da at ja, jeg skjønner hva du mener, men det er fortsatt dårlig. God, du er ikke full på setningen engang. Hæ? Nå skjønner jeg ikke hva Preben holder på med hele tiden. Nei. Ikke heilig. Hvor er det du vil igjen nå? Hvor er det du vil igjen nå? Hvor er det forklaringen hennes da? Det er jo, hva er det egentlige ordsagnet holdt jeg på å si? Hva da? Once you go rocker, you never go back? Nei, once you go black, you never go back. Altså, er det liksom... Ja, eller once... Eller once you go Mac, you never go back. Wow. Ja, wow. Nå ble det veldig stille. Har du sett bildet jeg har retweetet på Twitter? Mac Plug is now supporting Windows. Plugg i Twitter, liksom. Velkommen til Joachim sin egen serie. Du som plugger deg selv hele tiden på Twitter. Ja, følg bare det på Twitter. Newberg MC på Twitter. Nei, bare det på Twitter. Det er så dobbeltstandard. Ja, Kreven, jeg puster og spiser dobbeltstandard. Det er det jeg er. Kreven. Ja. Kreven, vi må nesten plugge hverandre, vi da. Ingenting. Nei, var det mer TNT? Åh, ja,
er det store problemer nå? Men jeg graver deg ned et hull, og så gir deg ikke mer. Jeg håper du dør. Nå, så slem du er. Nei. Sånn! Der, nå er jeg fast i et hull. Vi har sett, det er tid for å avslutte rakkepinn. Hvis jeg sitter i et hull og et eller annet sted jeg ikke har peiling på hvor jeg er. Så ja, tusen takk for at dere så på. Trykk like på videoen, abonner på alle sammen. Ha det bra! Ha det! Leg!